Ada, hva, først og fremst, hvordan har det vært å spille fotball på en dag som det her etter nattens hendelser i Oslo sentrum? Jeg kan si at det har vært en trist dag, en veldig spesiell dag. Fotball og alt rundt blir egentlig veldig uviktig i sånne sammenhenger. Samtidig så kan også fotball være en arena hvor man nå samler styrke i lag, hvor man styrker en viss optimisme og glede igjen. Så jeg bare utrolig takknemlig at det var så mange som kom i dag med regnbueflagg, med plakater med mangfold, og det er så viktig at den står sammen i sånne tragedier. Og det virker som dere i spillergruppa og alt har jo et veldig, veldig sterkt samhold, og med New Zealand-spillerne før kampen der en veldig fin markering. Hva tenker du om det? Jeg tenker at fotball er en arena hvor du kan uttrykke samhold på en helt spesiell måte. At det skal være inkluderende, og vi har også en rolle å spille i det. På en måte utspeile det budskapet her. Så bra at New Zealand stiller opp på det, at vi fikk en liten markering. Og, ja, det kan jo egentlig ikke highlightes nok. Hele tematikken om at alle burde være fritt og gjøre hva de vil i livet. Jeg elsker hvem de vil, uansett bakgrunnen og hvor du er fra. Så den topicen er jo nødt til å holde høyt oppe videre. Det ser ut som publikum her i dag med masse barn og unge på tribunen. For oss på tribunen så er det jo veldig godt å se at de smiler og ler og har det gøy, selv om det er litt sånn tragiske rammer. Ja, det er det som er stort med neste generasjon nå, at de vokser opp med glede og en iver, og det er på en måte det som kommer til å overvinne alt, eller hvert som det kommer til å overvinne, men det hjelper mot veldig mye fordomsfulle meninger ute der. Og neste generasjon er veldig viktig. Det er veldig viktig å utdanne dem og lære dem hvordan verden skal funke i dag.